Jeg, erkeengel Raziel, er her sammen de andre erkeenglene. Vi skal nå snakke om viktigheten av å være bestemt i valgene dere tar, og resolutt i handlingene dere gjør. Hva innebærer det å være bestemt og resolutt? Det innebærer at man tenker gjennom en situasjon, tar en avgjørelse og handler i tråd med den. Det er rett og slett at sinnet velger en retning og fokuserer på den veien. For eksempel, ved et veiskille velger du å gå til høyre fremfor venstre. Når du har valgt høyre, fortsetter du på den veien. Etter å ha tatt dette valget, er det ikke hensiktsmessig å fortsette å tenke. Kanskje jeg burde ha gått til venstre, eller hva om jeg valgte feil vei? Etter å ha tatt valget, er det ikke fornuftig å tvile og tenke. Kanskje jeg burde ha valgt venstre, eller hva om jeg valgte feil? Å dvele ved det man ikke valgte er ikke produktivt. Nei, det er det overhodet ikke. Hvis du tar et feil valg, vil det manifestere seg gjennom smerte og lidelse. Dette skjer naturlig. En sti er i harmoni med ditt guddommelige selv, mens en annen nærer egoet. Hvem velger du å lytte til, egoet eller ditt guddommelige selv? Egoets sti er fylt med turbulens, drama, lidelse og gjenfødelse. Det guddommelige jeg sin vei er lykke, fred, harmoni og lys. Du kan sløse bort mye tid på trivielle distraksjoner. På din vei vil du møte mange ting som sier, kom hit, gå denne veien. Det finnes utallige distraksjoner som kan avlede og villede deg. Er det konstruktivt å la seg distrahere, avlede eller villede? Det er utallige ting langs veien som kan fange oppmerksomheten din. Er det konstruktivt? Vil det berike livet ditt? Stopper du ved hver eneste distraksjon? Du kan tilbringe uendelig med tid på disse distraksjonene. Når du skal et sted, vet du veien. Du vet hvor det er. Du vet hvor du skal kjøre. Er det da fornuftig å stoppe ved hvert reklameskilt som sier, kom her, kjøp pølser, eller kjøp ditt og datt? Er det fornuftig å svinge innom hver butikk på veien, ta avstikkere her og der, og omveier? Det gjør du ikke i det dere kaller normale aktiviteter. Så hvorfor gjør dere det med spirituelle aktiviteter? Hvorfor la dere bli distrahert? Dere vet hva dere står for. Dere vet hvor dere skal. Stol på det og vær bestemt. Resolutt er et kraftfullt ord. Å være resolutt. Det ligner på ordet absolutt. Jeg vil absolutt ikke la meg stoppes av noe. Jeg skal dit. Det finnes ingen regel som sier at man må stanse ved hver distraksjon langs motorveien. Det samme gjelder på den spirituelle veien. Det er ikke nødvendig å stoppe for hver distraksjon. Bruk tiden på det du virkelig ønsker å gjøre i livet. Selvfølgelig er det et valg, men kontinuerlige stopp vil stjele av tiden din og hindre deg i å oppnå dine ønsker. Det er som en biltur. Du ser en distraksjon, vurderer den, og bestemmer deg for å fortsette. Nei, kjør videre. Slik er det også med spirituelt arbeid. En energidistraksjon oppstår. Du ser den, akkurat som på veien, og tar en avgjørelse. Nei, kjør videre. Det kan virke enkelt, og det er det også når du kjører bil. Det er ikke annerledes på den spirituelle veien. Det kan virke nytt og annerledes, men mekanismene er de samme. Vær bestemt i møte med distraksjoner uansett. Mange nyter bilkjøring. Den åndelige reisen likner en biltur, en reise som flere vil finne glede i. Dette skjer spesielt når dere oppdager og lærer om kroppens mange finesser. En bil har sine mekanismer. Den starter, kjører, styrer og skifter gir. Alt dette foregår på en unik måte, men dere tenker ikke over det, fordi dere har lært å kjøre og stoler på at bilen bringer dere til destinasjonen. Når dere lærer å stole på kroppen, forstår dens mekanismer og finesser, og stoler på at den fører dere dit dere skal, vil dere begynne å nyte livets reise mer og mer. Lær å stole på å forstå kroppen for å gjøre livets kjøretur mer behagelig. Om dere er sammen med noen og en av dere blir distrahert, kan den andre bistå ved å si, vi skal dit. Dette gidder vi ikke bry oss med. Dere er deres egne beste hjelpere.
Dere har fått utdelt et kjøretøy ulikt noe annet i universet, men dere må være bestemte i deres valg, spesielt i denne overgangstiden hvor både deres eget og andres ego ikke er helt klare til å slippe taket og foretrekker gamle vaner. Gamle vaner er vonde å vende, som det sies. Det er nytteløst å lytte til egoet. Når dere innser dette, blir det enkelt å være bestemt i beslutningen om å la det guddommelige selv lede deres livsvei. Det finnes ingen bedre leder eller sjåfør. Ignorer egoet. Det gir ingenting å høre på det. La det guddommelige lede din vei. Bruk denne affirmasjonen om du vil. Den uttrykker tydelig at du har gjort et valg. Og det er like enkelt som å velge høyre eller venstre på veien. Gjenta affirmasjonen 3 ganger. Jeg ønsker å la det guddommelige styre min livsvei. Jeg ønsker å la det guddommelige styre min livsvei. Jeg ønsker å la det guddommelige styre min livsvei. Noen av dere tenker kanskje, det må da være mer komplisert enn dette? Selvfølgelig foretrekker egoet å komplisere ting og få dere til å tenke, nei, dette klarer jeg ikke. Slik opererer egoet, og nei, dette er så komplisert at jeg umulig kan klare det. Men i virkeligheten er ting svært enkle. Dere kan gjøre akkurat som dere ønsker. Dere vil straks merke om valgene dere tar er i harmoni med deres guddommelige selv, eller det motsatte. Smerte og lidelse er tydelige tegn på at dere går feil vei. Vær derfor bestemte i deres valg. Følg livets landevei og den spirituelle sti, akkurat som når dere kjører bil. Det guddommelige ønsker kun det beste for alle og enhver. Det er slik Gud har bestemt at det skal være. Sånn er Guds vilje. Sånn fungerer ting fordi Gud har bestemt og ønsket det. Egoet kan ønske seg noe annet. Men det er ikke slik det er. Det er slik Gud har bestemt det. Det er slik det er, og det vil alltid være slik. Alt som strider mot Guds vilje, fører kun til smerte og lidelse. Alt som er i harmoni med Guds vilje, bringer en økende følelse av lykksalighet, fred og harmoni. Gud ønsker kun det som er godt for alle og enhver. Det viktigste er at dette budskapet hjelper dere til å finne styrke til å stå i dere selv og Guds lys.